setter vi i gang. Hallais! Hjertelig velkommen og god morgen, godt folket! Her har det skjedd masse forandring i sin sist. Blant annet akkurat for nå så er fortet ferdigbygd med tak og det hele. Og jeg har til og med pyntet, det ble vi sånn på slutten av streamen, men dette har jeg gjort etter streamen. Nå har ting endelig vokst litt. Jeg ser at det er enkelte greier her som ikke vil vokse da, men ja. Det der er altså for fortsettelsen av fortet. Jeg skal straks få se det, fordi vi skal hente kart. Og da kan det hende jeg bare springer gjennom hele greien. Mine kjære hjelpere her ser jeg bare, fordi jeg har glemt å sjekke kistene der nede. Så siden jeg har jobbet her i flere timer, så er jeg veldig spent på hvor mye som har kommet her, om det eventuelt har blitt for mye. Nei, men hallo der. Gratis! Å ja, unnskyld folkens, men jeg har jo drevet og handlet litt. Jeg har brukt opp alle mine penger på Diorite og kom til å trenge å gjøre det igjen. Fordi jeg tok meg veldig vann over huet, kan du si, når jeg da har gravd ut dette fortet for denne gang, at det rett og slett ble, ja, du kan si, for mye på en gang. Sånne ting vil jeg jo aller helst prøve å unngå til neste gang. I dag er nok ikke stemmen helt perfekt. Jeg har plantet nye trær. Jeg kan si at det har kommet nydelige trær her. Jeg elsker når kjæretri ser sånn ut, og ikke sånn der liten hvor de liksom bøyer seg med den ene siden. Det som jeg har bestemt meg for er at den nye treslaget for trefarmen er bare nødt til å bli birch. For akkurat nå så har jeg ingen steder med det. Og jeg vet ikke om jeg sa dette i forrige video, det kan hende. Men jeg glemte jo at det fortet mitt, der er høye jordgreier utenfor. Så blir det jo sånn at jeg må bruke, jeg må ikke, men jeg bestemte meg for å bruke bjørkeplanker. Så dette er jo en form for dekorasjon, og dere kjenner nok meg. Og hvis ikke dere kjenner meg, jeg elsker å dekorere. Jeg elsker å innrede hus, jeg elsker å bygge hus, men jeg elsker også å dekorere utenfor, hage, alle disse små detaljene du vet, som gjør at det kanskje kan se litt koselig ut. Og selvfølgelig, lanterns er jo vakre greier, men det er dessverre ikke sånn at lanterns passer inn overalt. Da kan det hende Froglights gjør det. Velkommen til innsiden av fortet mitt. Jeg er klar over at det er svarte flekker her. Det er egentlig ikke noe så veldig, veldig pent. Så min tanke er å stappe inn Froglights bare her. Det betyr nok at jeg muligens må besøke nede veldig snart. Jeg har jo ikke gjort det etter at Fragile Rock tok den pausen. Og det er snart 2 uker siden, eller? Så sånn ser det altså ut. Jeg er selv veldig imponert over at jeg har orket så mye om gangen. Det, drivkraften var vel at jeg trenger så sårt et ordentlig sted for disse trærne, som dere vet. Så da blir det altså bjørketre et stykke der, og så skal det bli mangroves kanskje borti der eller sånt nå. Jeg vet jo det at bjørketrær har jeg liksom alltid hatt sånn. Jeg har et sted ved gamlefortet mitt der er ganske mange bjørketrær, og det er jo greit. Men jeg vil altså bare samle alt inne på et og samme sted. Derimot, jeg skulle egentlig ha bier her, men det passer dårlig for Ironfarmen, fant jeg ut. Så det betyr at jeg kommer til å bruke dette enkelt og greit som en sånn der lagringsrom. Easy peasy. Jeg holder meg til PS5, fordi nå er jeg vant til PS5. Jeg orker ikke alltid ekstra legge på PS4, så beklager jeg folkens, men jeg tror man bare må regne med når man går over til ny maskin, ikke sant? At det frister på sett og vis litt lite å dra tilbake til det gamle. Så sånn ser det ut her. Skal snart lage flere sånne Allies mini-farmer. Der har vi Escapers som er vanligt. Fordi disse leadsa, de dropper liksom av. Jeg tror det er når man relogger en sånt nå. Så med tak over det hele, med vegger og alt, og gull selvfølgelig, så får man kanskje et annet inntrykk av hvordan mitt fort er. Det tar alt for lang tid å vise hele fortet, da må dere meget gjerne se på World Tower-videoene. Nå har jo verden blitt 3 år, så det betyr at hvis du har lyst til å se det, så se de aller siste videoene, for der har det skjedd så mye på, ja, i løpet av 1 år.
Jeg er kjempefornøyd selv, at så lenge jeg har noen ting å stappe inn i dette fortet, så har jeg altså akkurat den drivkraften som jeg trenger. Og her løper jeg rundt fordi jeg skal kvitte meg med litt sånt her. Det som er så deilig med eierenfarmen og bursdagsgaven min er at jeg kan kose meg med bacons. Baconis, baconas. So, let's do this, baby. Sånn, vet du. Si meg. Ah, her, ja. Ah, vet du hva? Jeg har sett feil, jeg. Unnskyld meg, altså. Jeg trodde dette var Iron. Det er ikke meningen, kan jeg hilse seg. Ikke meningen. Sorry, meg. Ja, derfor ble det så rart. Nei, for egentlig så skal det se sånn ut. Sånn at jeg har plass med alt det jeg får i mine farmas. Sånn. Skal vi se, et par øyeblikk, så skal vi altså hente disse kartene. Yes, og som sagt, denne gangen skal jeg løpe gjennom fortet, sånn at dere får mer, hva skal jeg si, minnene tilbake om hvordan ting egentlig ser ut her. Og kanskje også et inntrykk at dette fortet ikke akkurat sånn liten grei. Jeg merker jo at når jeg nærmer meg her, så er det dessverre sånn at dere begynner å legge til og med her på PS5. Men jeg kan hisse å si at på PS4 så er dette ganske uutholdelig. Jeg vet at det er mange ting der, mobs, spesielt inne der, så jeg tror det er hovedgrunnen til at det lages masse legger rundt omkring her. Det skjer rett og slett mye her. Og så har jeg disse her, og det er fine å ha. Det blir liksom, hva skal jeg si, gjenbruk av denne gamle hagen som har vært ubrukt i lang tid. Nå er det levende liv her, folk og dyr koser seg, sa vi. Så er det altså dette med kartene du undres på. Vi skal hente dem. Det skal vi, for vi skal oppom her en liten tur. Her får du kanskje annet inntrykk av at stedet er ikke så lite som dere kanskje trodde. Men hadde dere fulgt med en stund, og kanskje dere har sett World Tour-videoene eller streams, sånne ting, så hadde dere nok sett at fortet er mye større enn som så. Når vi løper opp hit, så kommer vi faktisk rett inn til Map Room. Jeg kan kjapt vise at stedet er stort. Dette er jo bare liksom en liten del av fortet mitt. Men takket være renderdistans så syns altså ting som ikke syntes før. Så når man ser det på den måten så kan det kanskje se lite ut, det vet jeg. Her må jeg snart utvide med flere frogguides, fordi jeg har jo en ny goal, som dere vet. Og det er jo å klatre oppover her. Jo mer fortet blir strekket ut denne veien her, jo mer make sense vil det gjøre reelle kart da. Da blir det liksom litt lettere for meg å lage til kart. Akkurat nå så blir det litt vanskelig. Dette er da goalen min for denne gang, og som dere sikkert skjønner, så er det ganske langt stykke dit. På veien dit så kommer vi til å støte på og treffe rett på witchfarmen min, hvilket vil bli en slags kombinasjonsgreie for når jeg oppholder meg i det området. Jeg vet ikke hva som kommer til å fylles inn i det fortet. Da er witchfarmen der. That's it. Jeg har jo endelig mitt ridested. Det funker igjen. Jeg har fant ut hvilke feil det var. Blant annet at det manglet en seng. Og at de der stelsa som egentlig skulle være dekorasjon, det likte ikke mine villager. Så det måtte jeg fjerne fra bunnen. Og da begynte det å fungere igjen. Og det stedet der ble en morsom liten øy som jeg har liksom bosatt meg under jorda. Der er en outpost. Det er bare heldig at det er sånn, for det er gøy for meg. Og så er den der merkelige båten, du vet. Greia er vel at jo, det sitter litt sånn, det sitter en outpost illager ute i her en plass. Jeg tenkte at kanskje jeg skal gi et hjem der. Jeg vet ikke helt. Ikke bestemt. La oss komme til greia da. Prikken over inn. Sånn så ut sist jeg updatet disse kartene, mine damer og herrer. Jeg antar at det der er updated, but I don't know. Så jeg tror vi snapper med oss dette kartet. Snapper med oss det, of course. Vi skal ha dette kartet, og det der trenger jeg ikke. Det er altså tre kart, mine damer og herrer. La oss fyke tilbake. Det som går an er nemlig å fyke opp på taket.
det er et hull her som folk som eventuelt ønsker å møte, enten møtes her eller ta en titt på kartene, kanskje for moro skyld, I don't know. Det er mest moro for meg, tror jeg. Ja, så kan du fly i vei med Elytra ved hjelp av at den bare går hit. Det er jo for stedet finnes. Og når jeg løper opp på dette taket da, så får dere enda et overblikk av at ja, stedet er ikke sånn lite. Nei, dette er Koppangen stort. I know about her. Og jeg synes selv det er morsomt. Greia er at hvis jeg hadde funnet ut av dette mye tidligere, så hadde jeg brukt Dyrite i stedet for Stans. Men gjort er gjort, og spist heter det veldig varmt. I don't know. Så på begge ender av fortene mitt så er det altså hvitt tak. Og jeg bestemte meg når jeg begynte å bygge her at jeg vil ha den høyden som det stedet her har, for det er det dessverre ikke på den andre siden. Fordi da kan jeg bestemme at det kan enten være bare en etasje, så som det er nå vil bli et stykke utover, eller så kan jeg velge å ha to etasjer hvis det jeg liksom vil ha noe som ligner på et hjem. Jeg har jo forthjemmet mitt, det er jo på sett og vis en del av fortet det også. Det er derfor jeg heter forthjem, så jeg innser det nå at det burde liksom være inkludert i fortet mitt, rett og slett. Bare at det er delt av som, mer som et hjem, da med litt sånn huslige innhold, kan du si. Du ser litt herfra at det er ting og tang der inne. Jeg sa jo det, at jeg elsker å dekorere, jeg elsker å innrede, jeg elsker å bygge hus og sånn. Der står et uferdig tre. Det blir en sceneprosjekt eventuelt, da jeg trenger masse livs. Det ikke en del av min grej akkurat nå. Og for dere som undres, hvorfor tok jeg vare på disse naturspånne biomsgreiene, hva skal jeg kalle det? Fjell, I don't know. Jo, det jo fordi jeg vil gjerne ha en del av naturen. Rett og slett bare strekke fortet ut i den høyden den er. Hvis det er noe høyere enn det, så kommer det til å være på toppen. Og etter hvert da, så kan det jo faktisk hende at jeg lager en vei på en eller annen måte som fører folk opp hit. Man ser at her er det hester, og det jeg ikke visste var at de var jo der fra før av. Så det er derfor jeg har et nok så merkelig utseende, men så kommer det til karta. Ja, det bare så gøy, folkens. Tjong! Det så magi, folkens. Så ser vi at da må vi løpe denne vegen før vi drar inn det siste kartet. Nok en gang så har jeg beholdt mye av naturen, sånn at man skal kunne komme seg opp på et vis. Det er det som er gøy. Så når jeg da endelig treffer Sherry-biomen min, så betyr det at dette fortet det strekkes igjennom. Sånn at det som finnes på toppen, det forblir på toppen. Jeg synes det er veldig gøy. Jeg begynte med dette her da jeg gravde ut til dette her dripstone. Au! Gud av meg, så skremte jeg ble. Glemte jeg å sove bort natta? Sov hvis jeg nettopp bort natta? Never mind. Trodde jeg sov bort natta, sorry folkens. Skal vi se, når jeg ser alt sammen på denne her måten, så er jeg selv litt grann confused. Liksom, hva er dette for noe? Ja, nå er jeg med, sorry. Det er liksom så nytt, da skjønner du at Koppangen ble likevel litt grann confused. I am so sorry. Let's do it, babies. Og der har vi fortet for denne omgang. I går fikk dere se, var ikke video jeg gjorde det, eller? I don't know. Anyway, jeg har vist det før hvor jeg skal strekke fortet. Og sånn ser det altså ut, og vi skal selvfølgelig løpe tilbake. Jeg synes selvfølgelig det ble veldig koselig å omgjøre det til hage. Før jeg kunne bestemme for det, så måtte jeg jo se om teppene holder golemsene der de skal være. For hadde det nemlig vært sånn at de også spånet der, så hadde ikke dette gått an. Det er bare det. Men det ser ut at jeg går an, og da vil jeg ha litt grann dekorasjon. Og her skal man da altså etter hvert bli trappere utenfor, som gjør at du kan gå opp på taket. Og da kan du altså treffe disse stedene her. Det er jo litt gøy, synes jeg. Ikke litt, men veldig gøy. Så det er derfor jeg har valgt å beholde dette stedet her. I starten så var jo faktisk tanken å strekke fort ut denne veien, men så ombestemte man mange ganger. Det var før 1.18-updaten kom. Jeg hadde nemlig en biome jeg ville treffe med, det var en avpost, og det var et fint sted. Det var til og med en ekstra witch hut out there, men biomen ble rett og slett spist opp av 1.18-updaten, og da slo jeg vekk tanken.
Så det dere ser her rett og slett gamle markeringer. Jeg tror nesten det like gøy å bare beholde en i hvert fall. Så med andre ord, jeg hadde faktisk tenkt å strekke fortet ut denne veggen. Ja, det finnes litt spånes her. Og markeringen for det vil eksistere. Og når det gjelder innefortet, så kommer jeg til å lage en nedgang til alle disse, bare for moro skyld. Så sånn ser det altså ut herfra, fra toppen. Bacon power, kun mulig på grunn av min amazing friend. Så hjertet tusen takk. Thank you so much, Fragile Rock, for birthday gift. Ja, det er over en måned siden jeg hadde min bursdag. Hvilken date er det i dag? Skal vi se, ifølge denne greia her, så er det den tredje. Og det betyr at min bursdag var for nøyaktig en måned og to dager siden. Altså 1. januar. En liten knaust ble det her. Beholdt, som dere ser, litt av hagen. Å ja, dette har dere sett før, helt sikkert. Og jeg har altså gjort noe sånn som dette her. Her har vi altså en oppgang som fører deg til taket. Og selvfølgelig så vil jeg da meget, meget gjerne dekorere. Så nok en gang, når det kommer til sniffers, så er det mest gøyest for meg, fordi jeg elsker å dekorere. Det er derfor jeg valgte å valgte på dem. Fordi jeg vil jo ha blomstene. Men jeg hadde håpet at vi skulle adde flere blomster, og de hadde jo opprinnelig en blomstertype til, en slags klatreblomst, som jeg hadde veldig stort håp til den gangen, at de skulle adde, men så skjedde det jo ikke det. Og jeg synes det er veldig trist. Jeg synes sniffers kunne godt lukte opp flere ancient, fine blomster. Nå har vi allerede torchflower, som er egentlig veldig fin. Litt flere liksom. Litt mer useful for the sniffer. Fleste folk flest er jo ikke interessert i sniffers lenger. Og jeg antar at folk som ikke er interessert i sniffers er nettopp de som egentlig elsker å bygge farmer og andre ting. At dekorasjon er rett og slett ikke greia deres, sånn som det er med meg. Så jeg forstår egentlig veldig godt det. Sånn ble det med dette her. Hjertelig tusen takk for at dere så på denne videoen. Vi syns igjen en helt annen gang. Og ja da, ha det bra folkens. Take care og ha en god dag. Og en god morgen. Ha det bra, take care. Yep, bye bye.